Ok. Da starter vi game med E4-bonde. Spiller... Oi, vi kommer med kongegambit. Vi ser om det blir mottatt, eller ikke mottatt. Det blir mottatt. Hovedidé er å få et aggressivt spill med sine offiserer mot kongefløyen. Glemmer å flytte kongen, så kan motpart stoppe klokken og ha vunnet partiet. Nei, faen. Faen også. Det er mulig. Fantastisk spill for opposisjon.